Ja, det var dette tabernaklet som kanskje noen begynner å få nok av. Men egentlig så er det et viktig budskap, og dette med forbildene som vi finner i det gamle testamentet, det er jo, som jeg har sagt mange ganger før, at det nye testamentet ligger skjult i det gamle, og det gamle testamentet er åpenbart i det nye. Så hvis vi skal forstå det nye testamentet, så forstår han det aldri hvis han ikke får åpenbarelse fra det gamle testamentet. Det er sannheten. Jeg tror jeg brukte det en gang som et bilde. Når du er i det norske stortinget, så ser du på den veggen bak presidentskapet som sitter der, og bak talene som står der. Bak der er den svære altertavla i stortinget, som er et bilde av Eidsvollmennene, ikke sant? Eidsvollmennene. Nå er ikke det noen fotografi, selvsagt, det var jo, så det er malt etter fri fantasi. Men allikevel skal du se, der står de forskjellige figurene som var fra Helllandet. Og ingen ville vite om hvem de var, hvis ikke på ei kobbertavle under, så ser du siluetten av hver en. Du ser siluetten, og der står navnene skrevet på de små brikkene. De står skrevet navnene på de som det skal forestilles og skrevet der. Og sånn er det egentlig at du ville aldri få vite hemmelighetene i det nye testamentet hvis du ikke så det gamle og så det gamle i det nye. Det er to ting som oppfyller hverandre, slik at du får det totale bildet av det hele. Nå er vi ferdig med mange ting, og jeg vet ikke hvor lang tid vi skal drive med det. Som Tore sa, det er noen askeskuff og noen høygafler igjen, og så noen kjøttgafler. Kanskje du har lyst til å høre litt om kjøttgaflene. Vi er jo godt kjent, velvant med å bruke kjøttgafler noen enn hver. Men det var de kjøttgaflene som ble brukt i det gamle testamentets tabernakel, det var det siste kjøttet fikk føling med. Det var det de som lempa det på ilden. Det var det som la det inn i døden, det var kjøttgaflene. Det var veien til den store tilintetgjørelse for kjøttet. Så kanskje ikke akkurat de kjøttgaflene det mest behagelige. Men det som jeg tenkte på nå, det er det som vi leser i 2. Mosebok, for å fortsette der vi holder på da. Det er det 29. og 28. og 29. kapitlet. Og nå er det sånn at det vil ta noen få minutter å lese det. Jeg vet ikke om jeg skal gjøre det, for det at ellers er jeg ikke sikker du kommer til å gjøre det på lenge. Eller noen gang. Men la meg bare lese fort igjennom det, så kan du følge med, du som har Bibelen. Så er det min oversettelse, 1930 her, så er kanskje din litt annerledes, men ikke mye. Så skal du kalle din bror Aaron ut av Israels barns mengde, og la han trede frem til deg, både han og hans sønner, og sette dem til presten for meg, Aaron og Nadab, og Abihu og Eleazar og Itamar, Aarons sønner. Og du skal gjøre hellige klær for Aaron din bror, til ære og til pryd. Men bare stans et øyeblikk, det som jeg tenker da å preke litt om, det er presteskapet og prestenes klær. Det utstyret som er forbundet med presteskapet og deres tjeneste, det er en meget viktig del av Guds tjenesten. Og du skal tale, tredje verset, til alle kunstforstandige menn, alle som er fylt med kunstnerånd, og de skal gjøre de klær som Aaron skal bære for at han kan helliges til å tjene meg som prest. Dette er de klær som de skal gjøre, en brystduk og en livkjortel, en overkjortel og en ternet underkjortel, en hue og et belte. Hellige klær skal de gjøre til Aaron, din bror og hans sønner, så han kan tjene meg som prest. De skal ta gullet og den blå og den purpurrøde og den kamosinrøde ull og det fine lingarn. Og de skal gjøre livkjortelen av gull, blå, purpurrød og kamosinrød ull og fint tunnet lingarn i kunstveving. Den skal ha to skulderstykker som kan festes til hverandre, ett i hver ende. Det skal være til å hekte den sammen med. Og beltet som skal sitte på den og holde den sammen skal være av samme slags vevning, og i ett stykke med den av gull og blå og purpurrød og kamosinrød ull og fint tunnet lingarn. Og du skal ta to onyxstener på dem, og på dem skal du inngravere navnene på Israels barn. Seks navn på den ene stenen, og de andre seks navn på den andre stenen etter alderen. Som en arbeider i sten og skjærer ut et signet, således skal du la navnene på Israels barn skjære ut på begge stenene. Du skal sette dem inn i flettverk av gull. Og du skal sette
begge stenene på livkjortelens skulderstykker for at de skal minne om Israels barn. Og når Aaron står for Herrens åsyn, skal han bære deres navn på begge sine skuldre for å minne om dem. Og så skal du gjøre flettverk av gull og to kjeder av rent gull. De skal være slynget således som de slynger snoren. Disse slyngede kjeder skal du feste til flettverkene. Så skal du gjøre en domsbrystug i kunstveving i samme slags veving som livkjortelen, av gull og blå, purpurrød, karmusinrød ull og fint vunnet lingarn. Skal du gjøre det. De skal være firkantet og dobbelt lang, et spann lang og et spann bred. Og du skal sette dem, jeg vet ikke om det står i dag, 16. verset spann i deres bil med to ender. Ja. Det er merkelig, for det er et span, det er så langt som du kan spane med fingrene. Det er det det er som, mens alen var herfra der til, så var et span så langt som du kunne spane fra tommelen til tuppen av lillefingeren. Så de burde ha satt en enda, men de har ikke skjønt bedre. Og du skal sette på den fire rader med innfattede stener. I en rad skal det være en karneol, en topas og en smaragd. Det er den første rad. I den andre rad skal det være en karfunkel, en safir og en diamant. Og i den tredje rad en hyacint, en agat og en ametyst. Og i den fjerde rad en krysolitt og en onyx og en jaspis. De skal være innefattet i flettverk av gull. Stenene skal være 12 i tallet. Etter navnene på Israels sønner, en for hvert navn. På hver sten skal navnet på en av de 12 stammer være innskåret, liksom på et signet. Til brystduken skal du også gjøre kjeder av rent gull slynget som snore. Likeså skal du gjøre 2 gullringer til brystduken, og dem skal du sette på hver sitt hjørne av den. Og du skal feste de 2 slyngede gullkjeder i de 2 ringer på hjørnene av brystduken, og de 2 andre ender av de 2 slyngede kjeder skal du feste i de 2 flettverk, og så feste dem til livkjortelens skulderstykker på fremsiden. Så skal du gjøre 2 andre gullringer og sette dem på de 2 andre hjørner av brystduken og på den indre siden av dem, dem som vender inn mot livkjortelen. Og du skal gjøre enda 2 gullringer og sette dem på livkjortelens 2 skulderstykker nedentil på fremsiden, der hvor den festes sammen ovenfor livkjortelens belte. Så skal ringene på brystduken bindes til ringene på livkjortelen med en snor av blå ull, så brystduken kommer til å sitte ovenfor livkjortelens belte og ikke kan skilles fra livkjortelen. Og når Aaron går inn i helligdommen, skal han bære navnene på Israels barn i domsbrystduken på sitt hjerte, for alltid å minne om den for Herrens åsyn. I domsbrystduken skal du legge Urim og Tumim. De skal ligge ved Aarons hjerte når han går inn for Herrens åsyn, så Aaron alltid skal bære Israels barns dom på sitt hjerte for Herrens åsyn. Overkjortelen, som hører til livkjortelen, skal du gjøre helt igjennom av blå ull. Midt på den skal det være en åpning for hodet, og rundt omkring åpningen skal det være en vevd bord, liksom åpningen på en brynje, for at den ikke skal revne. Og rundt omkring på kanten av den nedentil skal du sette granatepler av blå, purpurrød og karmusinrød ull, og mellom den gullbjeller rundt omkring. Først en gullbjelle og et granateple, og så atter en gullbjelle og et granateple, og således rundt omkring hele kanten av overkjortelen nedentil. Denne overkjortelen skal Aaron ha på hver gang han gjør tjeneste, så lyden av den kan høres når han går inn i helligdommen for Herrens åsyn, og når han går ut for at han ikke skal dø. Så skal du gjøre en plate av rent gull og skjære ut på den, således som en skjærer er ut et signet, helliget Herren. Du skal feste den til en snor av blå ull, og den skal sitte på huen. På fremsiden av huen skal den sitte. Over Arons panne skal den sitte, så Aron kan bære den synd som henger ved de hellige ting Israels barn vier til Herren. Alle de hellige gaver de bærer frem. Den skal alltid sitte over hans panne for at de kan finne velbehag for Herrens åsyn. Så skal du veve en ternet underkjortel av fint lin og gjøre en hue av fint lin og et belte med utsydd arbeid. Og til Arons sønner skal du gjøre underkjortler, du skal gjøre dem belter, du skal gi dem høye huer til ære og til pryd. Med dette skal du kle Aron din bror og likeså hans sønner, du skal salve dem og fylle deres hender og hellige dem så de kan tjene meg som prester. Så skal du gjøre dem benklær av lerret til å skjule deres blussel. Fra lendene ned til lårene skal de nå, og dem skal Aron og hans sønner ha på når de går inn i sammenkomstens telt, eller når de treder frem til alteret for å gjøre tjeneste i helligdommen, så de ikke skal føre skyld over seg og dø. Dette skal være en evig lov for ham og hans ett etter ham,
Og dette er hva du skal gjøre med dem for å helge dem til å tjene med som prester. Ta en ung okse og to værer som er uten lyte, og usyret brød og usyrede kaker med olje i, og usyrede tynne brødleiver smurt med olje av fint vetemel skal du lage dem, og du skal legge dem i en korv og bære dem frem i kurven, og lede frem oksen og de to værer. Så skal du føre Aron og hans sønner frem til inngangen til samkomstens telt, og du skal tvette dem med vann. Og du skal ta klærne og kle Aron i underkjortelen og overkjortelen som hører til livkjortelen, og livkjortelen og brystduken, og binde livkjortelens belte om ham, og sette huen på hans hode, og feste det hellige hodet smykket på huen, og du skal ta salvingsoljen og helle den ut over hans hode og salve ham. Så skal du føre hans sønner frem og kle dem i underkjortler, og spenne belte om dem, både om Aron og hans sønner, og binde de høye huer på dem, og de skal ha prestedømme som en evig rett. Så skal du fylle Arons hånd og hans sønners hånd. Du skal lede oksen frem foran sammenkomstens telt, og Aron og hans sønner skal legge sine hender på oksens hode, og du skal slakte oksen for hans åsyn ved inngangen til sammenkomstens telt, og du skal ta av oksens blod og stryke på alters hånd med din finger, og resten av blodet skal du helle ut ved alters fot, og du skal ta alt fettet som dekker innvollene, og den store leverlapp og begge nyrene med fettet som er på dem, og du skal brenne det på alteret. Men kjøtt av oksen og dens hud og dens skarn skal du brenne opp med ild utenfor leiren. Det er et syndoffer. Så skal du ta den ene hver, og Aron og hans sønner skal legge sine hender på værens hode, og du skal slakte væren og ta hans blod og sprenge rundt om på alteret. Men væren selv skal du dele opp i sine stykker, og du skal tvette innvollene og føttene og legge dem ovenpå stykkene og hodet, og du skal brenne hele væren på alteret. Det er et brennoffer for Herren, en velbehagelig duft, det er et illoffer for Herren. Så skal du ta den andre vær, og Aron og hans sønner skal legge sine hender på værens hode, og du skal slakte væren og ta dens blod og stryke på den høyre ørelapp på Aron og hans sønner, og på tommelfingeren på deres høyre hånd, store tårn på deres høyre fot, og du skal sprenge resten av blodet rundt om på alteret, og du skal ta av blodet som er på alteret, og av salvingsoljen, og sprenge på Aron og hans klær, og likeså på hans sønner og på deres klær, så blir han hellig, han selv og hans klær, og likeså hans sønner og deres klær. Og du skal ta det feteste på væren, både halen og fettet som dekker innvollene, og den store leverlapp på begge, og begge nyrene, og fettet på dem, og det høyre lår, for dette er innvielsesværen. Så skal du ta et rundt brød og en oljekake og en tynn brødleiv av kurven med de usyrede brød som står for Herrens åsyn. Alt dette skal du legge i Arons hender og i hans sønners hender, og du skal svinge det for Herrens åsyn. Så skal du ta av deres hånd og brenne det på alteret sammen med brennofferet til et velbehagelig duft for Herrens åsyn. Det er et illoffer for Herren. Deretter skal du ta brystet av Arons innvielsesvær og svinge det for Herrens åsyn. Det skal være din del. Og du skal hellige svinge brystet og løftelåret, det som svinges og det som løftes av Arons og hans sønners innvielsesvær. Det skal være en rettighet for Aron og hans sønner hos Israels barn til evig tid, for det er en gave som Israels barn skal gi av sine takker for, en gave fra dem til Herren. De hellige klær som Aron har, skal hans sønner ha efter ham. Dem skal de ha på når de salves og vies til prester. I 7 dager skal den av hans sønner som ble prest i hans sted bære disse klær, han som skal gå inn i sammenkomstens telt for å gjøre tjeneste i helligdommen. Så skal du ta innvielsesværen og koke kjøttet på et hellig sted, og Aron og hans sønner skal ete kjøttet av væren og brødet som er i kurven ved inngangen til sammenkomstens telt. De skal ete dette soningsoffer, det som bæres frem når det vies til prester, når de vies til prester og helliges, men en uinnvidd skal ikke ete det, for det er hellig. Men dersom det blir noe til overs av innvielseskjøttet, eller av brødet til om morgenen, da skal du brenne opp det som er til overs. Det skal ikke etes, for det er hellig. Således skal du gjøre med Aron og hans sønner i ett og alt, således som jeg har befalt deg, 7 dager skal deres innvielse vare. Du skal hver dag offre en okse som syndoffer til soning, og du skal rense alteret fra synd i det du gjør soning for det, og du skal salve det for å hellige det. I 7 dager skal du gjøre soning for alteret og hellige det, og da skal alteret være høyhellig. Hver den som rører ved alteret blir hellig. Dette er det du alltid skal offre på alteret, hver dag 2 årsgamle lam. Det ene lam skal du offre om morgenen, det andre lam skal du offre mellom de 2 aftenstunder, og til det første lam 1/10 av en efa fint mel blandet med 1/4 av en hin olje av støtt oliven, og til drikkoffer 1/4 av en hin vin.
Det andre lam skal du offre mellom de to aftenstunder med det samme matoffere som om morgenen, og med det samme drikkoffer skal du offre det til en velbehagelig luft, et ildoffer for Herren. Dette skal være en stadig brennoffer hos deres efterkommere, og det skal bæres frem for Herrens åsyn ved inngangen til sammenkomstens telt, hvor jeg vil komme sammen med dere for å tale til dere. Dette vil jeg komme sammen med Israels barn, og det skal helliges ved min herlighet. Og jeg vil hellige sammenkomstelt og alter og Aron og hans sønner. Vi er hellige ved å tjene meg som prester, og jeg vil bo midt iblant Israels barn, og jeg vil være deres Gud, og de skal kjenne at jeg er Herren deres Gud, som førte dem ut av Egyptens land for å bo midt iblant dem. Jeg er Herren deres Gud. Amen. Det var jo lang tekst for å si noen ord, men det viser et vel av tanker og prinsipper som er knyttet til Gud og hans gudstjeneste, ikke bare i den gamle pakt, men også i den nye pakt. Selv om veldig mange ting er forandret i den gamle pakt, så er det det at vi er mennesker og Gud er Gud, og selv den presten som da gikk inn måtte renses, og alle de offer som han bar inn, han skulle offre de til Gud. Disse offrene hadde båret menneskers synd, men selv var jo ikke disse offrene fullkomne. For de var jo under syndefallet. Syndefallet trengte igjennom til hele dyreverdenen. De offret en geit som hadde stanget ned mange i sitt raseri, og så videre. Og de offret en hel masse dyr som hver for seg hadde utvist syndeliv eller syndefallets natur i sitt liv. Derfor så måtte disse tingene helliges. Men det er en helt annen ting, og vi rekker ikke å komme inn på alle de tingene som vi leser her. Men disse to kapitlene, de gir oss allikevel et fenomenalt innblikk i det gamle testamentets gudstjeneste, og gudstjenesten som var for Herren. Og man kan slås av forundring. Hvor mange av dere kunne ha på stående fot gjentatt uten å lese Bibelen de to kapitlene? Det hadde blitt vanskelig. Men Moses hadde ingen computer med seg på fjellet. Han fikk ikke overlevert noen CD eller noen referat fra Herren på trykk. Han måtte trykke det inn i sin hukommelse så fort som Herren sa det. Og du kan selv tenke hvilken enorm, guddommelig, overnaturlig, mirakuløs intelligens som det skulle til å overføre fra den himmelske Gud til jordiske mennesker. En guddommelig tanke knyttet til så mange bilder, farger, stoffer, metaller, alle mulige dufter av forskjellige ting. Alt som var her, lengder og bredder og vektmål og hulmål, og alle mulige ting som skulle knyttes sammen til sammen og bli en gudstjeneste. Det er et bilde. Hvis noen tror at man kan tjene Gud uten å være utstyrt med en guddommelig hukommelse, så tror de feil. Men den som skal tjene Gud i dag også, må ha en overnaturlig åndelig hukommelse på det som Gud taler. Selvsagt så taler Gud riktig, og man kan bare si, kan du ikke bare stille deg opp på talestolen, og så flyter det som erter renner ut av en sekk. Det er ikke så enkelt som det. Du må være i stand til å kunne over tid ta imot budskap fra Gud, akkumulere det, magasinere det i din egen ånd, og så ta det frem i det system som Gud ville at det skulle komme frem. Dette som er her, og som er talt om her, det er jo fenomenale ting. Og så skal man jo huske at helligdommen på den tid, som jeg sa før, det var jo dette tabernaklet med sine tre avdelinger, foregående hellige det aller helligste, var jo bare for Israels barn. Så kan du si at foregående til dels også var for fremmede, som ved konvertering til jødedommen, altså konvertitte dåp, hadde gått inn i jødedommen og hadde tatt ved jødenes tro, sikkert at Gud han aksepterte et antall og aksepterte noen mennesker som hadde gått igjennom forskjellige prosedyrer, eller hva skal jeg si, for å bli en integrert del av Israels folk. Du kan ikke bare komme inn som en hedning og så ta del i gudstjeneste og Gud igjen som en hedning. Det var en hel prosedyre av omvendelse før du kunne bli en del av det jødiske folk. Men det var det som Gud sa til Israel, dere skal være med et folk av prester. Det var jo det han sa når Moses og folk gikk ut av Egyptens land. Han sier, dere skal være med et folk av prester. Hele Israel var et folk av prester. Så er det at Gud måtte endre på det, så hele folket ble ikke prester. Den opprinnelige meningen var at hele folket skulle være prester. Hver eneste en av Israels barn skulle være prester.
Det var vi inne på når vi var inne på en serie tidligere fra det gamle testamentet, fra andre Mosebok. Men hele folket skulle være prester. Det var Guds opprinnelige mening. Men så er det det, da de danser rundt guldkolven, så forkastet Herren folket. De kunne ikke være prester. Så sier han, nå skal jeg vise hvem skal være prester. Så sier han, de som er på Herrens side, de som står med meg, på Herrens side, de skal komme hit til meg. Så kom Levis barn. Kalt av Gud kommer Levis, derfor hadde du levitiske prestedømme. Så kommer Levis barn og stiller seg frem for Moses og sier, hei, her er vi. Vi står på Herrens side, og vi vil være, stå med deg og ditt budskap. Det første Moses sier da må hver ta et sverd og spenne om sin lenn, så må du gå gjennom leiren og kappe huet, drepe hver eneste du møter på din vei, om det er din far eller mor eller søster eller bror eller frende eller nabo, drep den som du møter. Og etter en stund så hadde de bevist at de var verdige til å være prester ved å drepe for fote enhver motstand imot Guds røst på den tiden. Det er det som er det opprinnelige da presteskapet, når det alminnelige presteskapet var oppløst på grunn av dansen rundt guldkalven. Så er det det å si til dette, at dette presteskapet, det var de som hadde adgang til helligdommen. Alle de merkverdige mange ting som vi leste om her, de utallige, denne rikdomsmangfold som vi finner her beskrevet, det er altså ikke for alle, men det er for presteskapet. Og vi må heller ikke tro at hvilket som helst menneske kan bare gå rett inn i Bibelen og så forstå det som står her. Forstå det Gud har lagt frem her, hverken om en Gud, eller dåpen, eller utvelgelse, eller menighetsliv, eller kall og tjeneste og nådegave og åndens frukt og liv. Ingen må tro at man kan bare valse rett inn i det, fordi om man har gått 7 år på universitet og studert teologi, så er man like tom i nepa som da man begynte. Hvis ikke man er utvalgt av Gud til å være en prest og har bevist det innenfor Guds åsyn, at Gud har kalt deg til å være det. Han sa jo her, la han trede frem, du skal kalle Aron din bror ut av Israels barns mengde. Og sånn er det, han har tatt ut ifra det store folket, det store norske folk og alle folk, så har han tatt ut noen som er hans. Og alle vi som er frelst, vi er alle sammen prester. Det sier Peter, dere er en utvalgthet, et hellig presteskap, kalt til å forkynne hans dyder, som kalte deg fra mørket til sitt underfulle lys. Så det, la oss stå klart for oss at disse tingene, det er kun for prestene i det gamle testamentet. Så er ikke alle disse tingene for oss prester i det nye testamentet, men det gir et lite refleksjon, eller et lite speil. Det gir oss et lite inntrykk og et bilde av hvor mye Gud satser av små detaljer som måtte stemme for at du kunne være prest for hans åsyn. Det var et uttal, og sånn er det, at disse forskriftene om prestetjenesten, om prestetjenesten, de gir oss et lite innblikk i nummer 1, vår ypperste prest. Når tid vil vi til fulle forstå han og hans tjeneste? Det vil vi aldri forstå før vi får det fullt ut forklart. Bibelen sier at vi forstår stykkevis, og vi skjønner og taler stykkevis. Men når det fullkomne kommer, når han da opptrer som ypperste prest i det himmelske tabernakel, den himmelske menighet, det himmelske Sion, vi er kommet til Sion, den levende Guds stad, Guds menighet, menigheten av de førsteføtte, menigheten av høytidsgarn og så videre som er oppskrevet i himmelen. Når vi, som det står i Hebreerbrevet 12, når vi kommer dit og ser hans tjeneste med oss som prester for vår Gud, da vil vi nok få fullt innblikk i både den røde, den kamusinrøde, den purpurrøde, den blå og det tvunne lingarn og alle mulige hukker og hemper som er avbildet her i det jordiske ifra det himmelske. Det er det som Hebreerbrevet sier, at den jordiske helligdommen, det er bare et bilde av den himmelske. Så vi har nok bruk for en liten evighet til å forstå disse tingene, og i hvert fall så vil det være der, så jeg tror vi forstår den fulle betydning av det. Det er sånn som vi finner at Gud han opprettet sin prestetjeneste, sånn som vi finner i Hebreerbrevet 7 og vers 16, at Jesus han er ypperste prest. Se hvor stor han er, står det. Se hvor stor han er. Denne som Abraham ga tiende alt. Abraham skjønte, nå står jeg innenfor ypperste presten.
Det var på Abrahams tid var det jo ingen ypperstprest. Det var jo før det aronittiske ypperstprestembetet, var det før det levittiske presteskap. Så her er det Abraham står, og kjenner, her står jeg ikke om for et menneske, men her står jeg innenfor en teofani. Her er det Gud selv som kommer til meg. Når Kenoda Oma og de andre var slått, og Sodomas konge tilbød Abraham å få alt godset og alt det, all herfanget, bare kongen for å kunne beholde makt over folket, så sier Abraham bare, ta alt godset, jeg vil ikke ha noe av det. Jeg vil ikke ha noe av det. Det holder for meg med brød og vin, som ypperstepresten har gitt meg. Det er alt jeg vil ta imot, det er den brød og den vin som ypperstepresten Melkisedek gir meg. Det er et langt kapittel som ikke skal komme inn her. Men Gud opprettet det aronittiske prestedømmet for at det skulle være en prest som på vegne av hele folket. En, det må si one of a million, det var mer enn det, det var kanskje 2-3 millioner. Men en av dem, skulle trede frem for Gud på vegne av hele folket. Ja. Som jeg sa, så var det opprinnelige meninger. Det var at hele folket skulle være prester. Men på grunn av at de gjorde seg usikre til en sånn nærhet til Gud, så er det at Gud sier det er eneste en, som skal komme helt inn der hvor jeg er. Der hvor Shekina-lyset lyser mellom de to englene på arken, nådestolen. Det er bare en mann som skal komme dit. Og det var jo det som Gud, så du vet, da det buldret tårna på Sina, og hele fjellet stod jo som Vesuv i fullt utbrudd, ikke sant, som en annen vulkan, og det røyk og damp steg opp, og det var lyd av basuner og tårner, og selv Moses sa, jeg er forferdet og skjelver. Når de stod og så på dette, så sa de, Moses, ikke be oss å bli med deg opp der. Går du opp der? Vi våger ikke å trede ned. Så sa Herren til Moses, sett en grense rundt fjellet. Sett opp et gjerde, sett opp en grense, tegn en grense om fjellet, og denne folket som stiger over den grensen, han skal dø. Om du så er et kveg som stiger over den grensen, du alene, sier han, skal komme inn for mitt åsyn, men sammen med deg kan 70 av Israels eldste, og Josva, Isan og Aaron, de kan komme inn, men ellers må folket holde seg på utsiden. Derfor så har vi det aronittiske prestedømme, det levittiske aronittiske, det kommer jo fra Aaron, og utifra han så kommer jo det andre. Så de måtte ha en som kunne trede frem for dem. Og så er det at dette gammeltestamentet prestedømmet, når vi leser i Hebreerbrevet 7, så står det i vers 16 at disse prestene, inkludert Annas og Kaifas og alle verdens ypperste prester som hadde vært der før dem, og det var jo de to siste der, så det var ikke noen etter dem, selv om de prøvde å innsette noen nye, så var forhenget revnet, det var ikke noe forhenget som var mellom det hellige og det aller helligste som gjorde at ypperstepresten skulle ha den spesielle tjenesten. Det revna jo når Jesus ropte på Golgata, det er fullbrakt, så revna forhenget, og så var det ikke lenger noe hemmelig sted som ypperstepresten kunne stikke inn en gang i år og være litt utenom de andre. Nå var det åpnet en adgang, Gud åpnet vinduet rett inn så alle kunne se det. Ikke sant? Der står, la oss da med frimodighet gå like inn i helligdommen ettersom han har åpnet seg en ny og levende vei gjennom forhenget det han skjød. Alt dette kan dere like godt. Så, men der står de gamle prestene, det var etter en kjødelig budslov, og at prestene, ifølge Hebreerbrevet 7, vers 18, det var et svagt og unyttig presteskap. Det var et svagt og unyttig presteskap, og der står også at de ved døden ble hindret fra å holde ved. Så vi skjønner at dette svake og unyttige, dødelige, kjødelige budslovs presteskapet, det hadde en tidsbegrensning. Det var ingen av dem som hadde et evig prestedømme. Det var ingen av dem som var kalt til et evig presteskap. Der står derfor i vers 21 i Hebreerbrevet 7, for hine prester, de ble prester uten en ed. Gud satte dem ikke inn ved en ed. Men denne presten, Jesus Kristus, som er innsatt etter et evig prestetjeneste etter Melkisedeks vis. Ikke sant? Ypperste prest til evig tid etter Melkisedeks vis. Du kan ikke bli ypperste prest til evig tid hvis det er en annen ypperste prest til evig tid. Det sier seg jo selv. Derfor må Jesus være Melkisedek. Jesus må være en teofan åpenbarelse i det gamle testamentet av Melkisedek. Så nå bare viser at denne teofane Melkisedek, han er nå ikke en teofani lenger, men han er åpenbart i kjød. Det er den eneste forståelsen av Hebreerbrevet 7. De som har en annen forståelse av det, de mener de må lete lenge etter ord for å forklare det, i hvert fall ord som ikke vits på norsk.
Så sånn er det. Så de andre, det ble det en ed, men denne presten som vi har, ypperste presten som heter Jesus, han er innsatt ved en ed, og han er etter et prestedømme etter Melkisedeks vis. Så har du da i kapittel 28, som jeg leste om klærne, andre vers, du skal gjøre hellige klær for Aaron, din bror, til ære og til pryd og så videre. Og så leste vi lengre ut i det, at disse klærne som er gitt til ypperste prest, til Aaron, når han dør, og hans sønner da, en av hans sønner skal overta som prest, at han hadde to sønner som egentlig skulle ha overtatt. Det var Adab og Nabihu, men de synda ved å tenne en fremmed ild og bære den inn for Herrens åsyn, så Herren drepte dem. Derfor ble de utelukket fra muligheten til å være prester. Så måtte da det prestedømmet gå over til to av Aarons andre sønner, som vi leser om det. Men la meg si det sånn at disse hellige klærne som vi leser om her, det taler 28. kapittelet, og det 29. som vi leste taler om innvielsesoffringene. Klærne, de var med for å fylle folkets behov. Og vi skal kanskje komme litt tilbake til det. At selve klærne, hvis du ser, hva betydde klærne? Klærne, det var noe som representerte noe som var en tjeneste mellom Gud og folket. Folket og Gud, og Gud og folket. Og offringene, det var tjenesten innenfor Gud, forstår du? Det var offringene, det var Guds krav, mens klærne, det var Guds tilbud til folket. Mens offringene var Guds krav. Guds krav var døden. Mens klærne, det var Guds tilbud til å bli iklett i den gamle pakten etter det som fant sted der. Vi må prøve å komme tilbake til det. Men altså, prestene, vet du, i den gamle pakten, og det er enhver prestetjeneste også i dag, har to ting for seg. Det ene er å bære folkets behov, folkets nød, folkets sykdom og synder og folkets problemer. Bære det innenfor Gud i bønn. Og så være der og vente på hva blir svaret. Og så ta svaret fra Gud tilbake til folket. Det er jo det som er en forkynners oppgave. Det er å bære folkets nød, folkets problem, folkets tanker og så videre. Bære din for Gud og si: Gud, her har du, jeg representerer et folk som har denne nøden, disse sykdommene, disse problemene. Gud, hva har du å si til din menighet? Og så er det å få svaret fra Gud, enten direkte fra Gud eller gjennom ordet sitt, som Gud da gir gjennom ordet sitt generelt og gjennom rema, som er Guds spesielle ord inn i situasjonen. Så kan du se livkjortelen, det var den viktige delen, det var liksom det som var bindeleddet mellom alle de andre klærne. Aaron hadde åtte forskjellige klær, åtte forskjellige ting som han skulle henges på, eller som han skulle henge på ham, som var vevt sammen og bundet sammen med kjeder og forskjellige, mange av de samme stoffene og metallen gikk igjen og bandt det sammen til en enhet. Aaron, han hadde åtte forskjellige ting, mens Aarons sønner, som er et bilde på oss som Guds tjenere, som Jesu tjenere her i vår tid, Aarons sønner, nå tenker jeg ikke på den ene sønnen som skulle overta som ypperste prest, men jeg tenker på Aarons sønner generelt, som skulle gjøre tjeneste i det hellige, men ikke i det aller helligste. Alle de hadde bare fire plagg hver. De hadde bare fire forskjellige ting, mens Aaron hadde åtte forskjellige ting. Det var en ting som jeg bare tenkte å si, som gikk fra meg, at når da sønnene skulle overta, og en av sønnene skulle overta som ypperste prest, så leste vi her at de skulle ha akkurat de samme klærne, ikke sant? Han sier her at de skal i det 29. verset, så står det da: de hellige klær som Aaron har, skal hans sønner ha etter han. Sånn? De skal være sammen. De skulle ikke noen modernisering av prestetjenesten. Ingen modernisering, ingen nye, fancy, moteriktige klær. Alt sammen skulle være det samme. De skulle bære de samme tingene i år etter år etter år etter år. Forstår du? Skulle de bære de samme tingene og bringe det videre fra slekt til slekt. De skulle ta vare på det. Det var det som Gud hadde talt på fjellet. Så denne brysteduken, domsbrystduken, skulderstykkene, alt det som hørte med, det var bundet sammen med livkjortelen. Alt det skal vi ikke gå inn på i detalj, og jeg ønsker ikke heller å gjøre noen spekulasjon omkring det. Bare si en ting, at alt dette hang sammen i en
uløselig sammenheng, det hvor det ene var avhengig av det andre, og det ene talte om det andre. Det ene bar bud til det andre, på en måte, om den totale tjeneste. For her var det ikke slik at her løper en med her løper en bare livkjortelen og glemmer brystduken, og her løper en og glemmer lua med Hellige Terren. Og, altså, det var, skulle du gjøre tjenesten, så måtte du ha hele utstyret. Du måtte ha det hele. Må du ha det hele. Er det sånn i dag? Ja, til en viss grad så kan du si det. Jeg skal ikke presse teksten. Men Paulus sier, jeg holdt ikke noe tilbake. Jeg holdt ikke noe tilbake. Jeg forkynte det hele Guds ord. Han sier, jeg var tro i hele hans hus. Moses var tro i hele hans hus. Jesus var tro i hele hans hus. Og Paulus var tro i hele hans hus. Det er ikke slik at du kan bare løpe rundt som en vekkelsespredikant med en liten fancy ting rundt det, men hver forkynner og forkynner tjenesten må bære med seg fylden av hele Guds råd til frelse. Det er litt fort og litt slovete sagt da, men så bar han brystduken, domsbrystduken, den bar han på sitt bryst, hvilket viser at Gud bar dommen i nærheten av sitt hjerte. Jesus bærer dommen i ett med sitt hjerte. Det er hans hjerte som avgjør dommen. Så hadde han de 12 navn. Det var 4 rader med 3 navn i hver rad, 3 stein i hver rad med ett navn på hver stein. Og da, i denne brystduken, så er det ikke det samme som skulder. De onyxstenene som lå en på hver skulder, der var det 6 navn på hver. Rissa inn, som når du risser inn et signet. Veldig fint. Der står, han sier du skal risse det inn som når du risser inn i signet. Han sier ikke du skal skrive med blyant og finne et viske der, så kan du viske ut sånn som du vil. Han sier du kan risse det inn, og de navnene som står der, de kan ikke forandres. Du kan ikke forandre, akkurat som Guds lov på de 10 bud var risset inn på steintavler. Du kan ikke begynne å endre på dem. Det som er risset inn i stein, det står der, forstår du? Så sånn var det sto på skuldrene, og da var det 6 på hver. Og da sier han, som jeg leste her, at de skal du skrive etter den rekkefølge som de er født. Fra den ene skulderen til den andre så ble det skrevet 1, 2, 3 og 4 opp til 12 i den rekkefølge de var født. Men det skal du ikke gjøre med domsbrystduken. I domsbrystduken skal du skrive etter den plassering som Gud har gitt dem rundt helligdommen. Du vet, når de skulle slå leir, så ble først tabernaklet reist, og så skulle 3 stammer være mot øst, 3 mot vest, 3 mot syd og 3 mot nord. Og så skal du lave det i samme 4 indelingen, skal du lave det på domsbrystduken. Det er ganske interessant å peke hen på noen forskjellige ting. Så du kan si at først så skulle Israels menighet bæres på skuldrene, hvilket viser at de skulle bæres av yppersteprestens styrke. Styrken, herredømme er på hans skulder. Står det ikke det i Jesaja 9,6? Herredømme, styrken er på hans skulder. Mens der skulle de bæres opp av hans styrke, og så skulle domsbrystduken ligge over hjertet, som viser at de skulle ligge der i varmen av hans pulslag og hans hjertelag. Så, sånn er det med Jesus, at han bærer det evige prestedømmet, og akkurat i denne stunden mens vi sitter her, så bærer han navnene på sin skulder, og han bærer navnene på sitt hjerte. Han er prest til evig tid. Han har ikke hukket av seg noen ting, men han har det på, og han bærer ditt navn. Han bærer navnet, livets bok og slammet ligger på skuldrene, og livets bok og slammet ligger over brystet. Han har hvert eneste navn på de som er utvalgt ifra evighet. De er risset inn i hans egen bok, og han bærer dem. Det er en god ting å vite. Alle stammene var ikke like. Noen stammer var store, og andre var små. Noen hadde herlige løfter, og andre hadde mindre forgjettelsesfulle løfter, men alle tjente et system, og alle ting tjente Israels menighet til gode. De var kalt av Gud, og av og til så var den minste sammen, for eksempel, det var jo Benjamin,
Det sier jo Saul når Gud tok ut Saul til konge. Jeg er av den minste stamme, og ikke bare det, men jeg er det minste hus i den minste stamme. Så selv var han jo den største og den lengste av alle sammen. Han var jo et hode høyere enn folket. Men han kunne ikke skryte av noe annet enn han var ganske høy over havet, men, for å si det sånn. Men ellers så var han i den minste hus i den minste stamme. Til sine tider så var Benjamins stamme nede, jeg tror det var bare litt over 300. Det kan vi lese om i Bibelen også. Men uansett hvor liten du var, så sto navnet der. Uansett hvor stor du er, så sto navnet der. Det var ikke en stor stein, men en stor stamme, en liten stein. Men hver av oss har en hva skal jeg si, en jevnbyrdig plass i Guds hjerte. Gud gjør ikke forskjell på folk, står det ikke det i Bibelen? Han gjør ikke forskjell på folk. Når det gjelder sånn, så gjør han ikke... Så kan du si, uansett hvor ufullkommende, og uansett hvor mye rør og rot det var, for enkelt av disse stammene var det mye krøll og babbe med, men uansett, så ble de ikke fjernet fra edelstenen. Han kunne si at nå er de så uregjerlige, og nå er de så oppstandelsige, og nå er de så avvekende, og nå er de sånn og sånn, så nå skifter jeg ut den diamanten, den krysolitten, den onyxen, denne safir, nå skifter jeg ut det med en gråstein. Men det gjorde han ikke. Uansett så sto de der. Er ikke det en fin tanke? At på det samme prestedømmet bærer han deg, uansett hvor greien du er. Og så er glansen, disse steinene her er jo steiner som har glans. Og det som gir den glans, det er jo lyset. I mørket alle katter grå, og i mørket alle troende grå, for å si det sånn. Men når Gud kaster sitt lys på deg, så skinner du. Og det er jo det at den rettferdige sti er som et strålelys. Og Herren, at vi er et lys og vi er et salt i denne verden, det er sikkert. Så fra det minste til den største, så uansett hvilken stamme det var, om den var liten, om de gjorde uregjerlige ting, om Gud kunne klandre dem for ting, så utstrålte de diamantens glans, krysolittens glans, og alt dette som vi leser om de 12 stenene. Så det er veldig fint. Så ser vi i vers 30 her at det er ikke mennesker som skal dømme oss. Han tok ikke en flokk med mennesker der innenfor, når Aaron gikk inn for Guds åsyn i det aller helligste, så gikk Aaron inn, står der i det 29. verset, da bare navnene når Aaron gikk inn, du vet alle prestene gikk jo inn i tur og orden etter sine skifter, så gikk de inn i det hellige. Men det står når Aaron går inn i helligdommen, det betyr han gikk inn i det aller helligste. Der skal han bære navnet på Israels barn i domsbrystduken. På sitt hjerte for alltid å minne dem for Herrens åsyn. Domsbrystduken. Er ikke det veldig fint at Gud sa ikke at nå skal jeg riktig høre hvordan det står til med denne menigheten? Så nå kaller jeg 2 millioner inn, så kan de sladre på hverandre alt de har lyst til. Kan de fortelle alt det galeste og siste rykt om hver og en av dem? Han tillot ikke det. Han tillot bare de edle steinene som bar hans gjennomtrengende lys og fortelle hvordan situasjonen var. Og det er veldig godt. Vi kan klandre hverandre, og vi kan si til Gud, nå ser du den der 20. kjelten, nå ser du den der og der, men Gud han godtar ikke vår dom av hverandre. Han sier i Rombrevet 2, ikke sier, døm ikke hverandre. Dommen hører Herren til. Dommen hører Herren til, så det er en veldig fin ting. Og du selv kanskje heller ikke ser noe særlig diamantglans av livet ditt. Du synes ikke du ser ut som en safir og en onyx og en krysolitt og hyacint og hva det er for. Du synes ikke du ser ut som noe av det. Men i Guds øyne så er du det. Gamle Pontoppidan, den presten, han sa jo det som er blitt et slagord, eller som er blitt et kjennetegn på hans teologi, at Gud ser oss i Kristus som vi aldri skulle ha syndet. Og det er sant, i ham er vi fullkomne. Vi bærer ikke inn, han bærer ikke inn i helligdommen noe annet enn en fullkommen menighet. Vi er fullkommen i Herrens øyne, det er en veldig stor ting. Veldig stor ting. Så det er at vi selv kan føle oss fordømt av synden, men der innenfor Herrens åsyn, det er det ingen fordømmelse. Rombrev 8, 1, ikke sant, så er det ingen fordømmelse for den som er i Kristus Jesus. For Jesus ser deg der i glansen av den evige utvelgelse. Han ser ikke at kanskje jeg har utvalgt en organ, kanskje skulle jeg ikke ha utvalgt den. Jeg gjorde et dårlig valg når jeg valgte den. Han er meget fornøyd med oss alle sammen.
For det er varmen av hans kjærlighet som stråler ut fra hans hjerte, som får frem glansen i ditt og mitt. Han ser oss med sine kjærlige øyne. Og det er ikke for ingenting at det står at kjærligheten skjuler en mangfoldighet av synder. Han ser oss med glansen og varmen av sin egen kjærlighet. Du vet, Åge Samuelsen synger «I hans øyne du er en juvel». Så sånn er det. Så står det i vers 29-30 at i denne brystpladen skal du legge inn urim og tumim. Urim og tumim. Det betyr lys og fullkommenhet. Det er ingenting som er beskrevet med flere vers. Nå leste jeg jo alle disse versene. Han skriver her fra det 15. vers i det 28. kapittel. Så skal du gjøre en domsbrystduk. Og så skriver han i detaljer ned gjennom 15. verset, og ned igjennom til og med det 30. verset, så skriver han om domsbrystduken. Sånn? Altså, der er altså 25, er det ikke 25 vers da? 20 vers, som er gått med. Der er ingen av de ting som henger ved, eller som er festet til opphavspresten, ingenting av hans tjeneste, ingenting av disse symbolske tingene, er behandlet med så stor nøyaktighet som domsbrystuken. Alle de andre er beskrevet med 2, 3 og 4 linjer og sånn, men her har du altså en hel serie med ting som det viser at i denne domsbrystuken ligger det flere hemmeligheter og mer Guds åpenbarelse skjult enn i noen andre ting. Og det med at det er brukt så lang tid på å beskrive den, viser hvor viktig dette er i Guds øye. Hvor viktig en del det er i gudstjenesten. At dommen hører Herren til. At dommen er festet til dommeren. Ikke sant? Det er ikke festet til vittnene som reiser seg av en vittne og det ene og en annen det andre. Det er festet til det troverdige og sandru vittne som er Jesus Kristus selv. Det er han som bærer domsbrystuken. Så skjønner vi ifra her at det betyr lys og fullkommenhet. Urim og tumim betyr lys og fullkommenhet. Det er det som det betyr. Og ut ifra det som vi leser i skriften, så ser vi at urim, det kaster lys over hemmeligheter, og det kaster lys over vanskelige ting som Gud åpenbarte sin vilje og sin vei i kinkige sager og i vanskelige spørsmål angående situasjoner og enkeltpersoner som vi finner i Bibelen. Og hvorfor sier jeg det sånn? Fordi at, la oss ha det klinkende klart for oss, at hvis det står klart og tydelig i Bibelen, skrevet på et vers i Bibelen, ikke sant? Du skal ikke ha andre guder enn meg. Jeg alene, Herren, uten meg finnes det ingen Gud, før meg er ingen kommende, etter meg skal ingen komme. Når du har sånne vers, så trenger du ikke å be noen sogneprest om han kunne hoste opp noe fra et urim og tumim. Det er så klinkende klart i skriften, at man trenger ikke noe urim og tumim, forstår du? Men det oppstår i det gamle testamentet, sånn som det oppstår i det nye testamentet, spørsmål som ikke alltid direkte er knyttet til et spesielt ord. Som du ikke med en gang, som et oppslagsverk, kan slå opp. Her står det om det ekteskapet, her står det om den siden, her står det om det forholdet mellom mann og hustru, der står ditt og der står datt. Ting som kan oppstå i menigheten, ting som kan oppstå med forskjellige situasjoner. Og sånn finner vi det i Gamle Testamentet. Du vet, han sier for eksempel til Peter, at på en måte så ser jeg, i hvert fall så ser jeg det sånn. Hva andre ser det, vet jeg ikke, men det har jeg heller ikke prøvd å finne ut av, men jeg ser det sånn at når han står der i Caesarea Filippi med Peter og de andre disiplene og spør dem disse to tingene, hvem sier folket at jeg? Og folket hadde en respektfull religiøs oppfatning av Jesus, at han var en profet og at han var sånn og sånn. Kanskje en av de døberne Johannes, Elias, han var en av profetene, Jeremias. Alle syntes det var likhetstrekk med noen av dem. Men uansett hvor respektfullt de sa, så var det løgn det de sa. Og en hel masse religiøse ting kan være respektfulle. Det er ikke sant for dem om det er respektfullt. Jeg tror sikkert barnedåp og konfirmasjon kan være respektfullt nok, og noen kan sitte med en tår i øyekroken og synes det ser høytidlig og respektfullt ut, men likefullt så gråter de til en løgn.
Det er ikke sannhet for dem om du gråter. Så kan du si at, så sier Peter, når de spør, Jesus spør, hvem sier så dere at jeg er? Og Peter, som var liksom frempå og frimodig, han sier, du er Messias, den levende Guds sønn. Og da visste alle at Messias, det er Gud selv som kommer i kjød. Det visste de ut fra profesiene, hvor Herren sa at jeg skal selv komme og se til min jord, jeg skal selv lege de syke og hanke inn de bortdrevne og så videre. Alle visste at Messias, det er Gud selv, åpenbart i kjød. De hadde forskjellige oppfatninger av hvordan dette kunne udarte seg og sånn, men de visste alle sammen at det er ikke noen sønn som stiger ut av himmelen. Det er ikke noen sønn som kommer spaserende ut og etterlader de to andre der oppe, men det er Gud selv som kommer. Så når Jesus hører det svaret, så sier han, dette har ikke kjøtt og blod åpenbart for det. Ikke sant? Men alene min fader i himmelen. Derfor sier han, du er Peter, du er Kefas, og på denne klippet skal jeg bygge min menighet. Så sier han, dødsrikets porter skal ikke få makt over den. Så sier han, og jeg gir deg nøklene til himmelens rike. Det du binder på jorden skal være bundet til himmelen, det du løser på jorden skal være løst i himmelen. Ikke sant? Ja. Så der ser du at Peter får en fullmakt til å løse ting og til å binde ting. Nå kan dette ordet selvsagt tolkes på to måter. Det ene er at det du løser på jorden skal allerede på forhånd være løst i himmelen, så du må innhente opplysning, Peter, om disse tingene er løst i himmelen før du driver og løser noe på jorden. Og det du binder på jorden, du må sjekke om det er bundet i himmelen. Men jeg tror ikke det er det du menes. Det er Gud som knytter avgjørelsen til sin menighet, som har fått åpenbarelsen av hvem Jesus er. For hvis det er slik at Peter får anledning til å løse noe som Guds ord binder, og binde noe som Guds ord løser, da er jo Gud kommet i strid med seg selv. Så de stedene hvor Gud taler tydelig om, her binder jeg en ting, der kan ikke Peter begynne å løse på det. Og de stedene hvor Gud sier at her løser noe, kan ikke Peter begynne å binde det. Så det må være ting som ikke du kan henvise til direkte ut ifra det skrevne ord. Det åpenbarte ord i Bibelen. Som er det. Og det samme finner du. Det samme finner du i Johannes 20, og vers 22-23. Der står om Jesus, da han hadde sagt dette, står det. Det var etter sin oppstandelse. Da han hadde sagt dette, åndet han på dem. Åndet han på dem. Og sa, ta imot den hellige ånd. Dersom dere, så sier han, ta imot den hellige ånd. Dersom dere, altså underforstått som har mottatt den hellige ånd, ved at jeg har åndet den inn i dere. Dette er jo, det har vi vært inne på før, dette er jo et totalt umulig skriftsted for treningslærerne. Hvor den andre person kan ånde ut tredje person. Så det vil de helst hoppe over. Men her er det Jesus som da ånder på dem og sier, ta imot den hellige ånd. Så sier han, det som dere som har fått innånda min ånd, min kunnskap, ånden, det er jo ikke bare et pust. Ånden, det er jo hele visdommen, kunnskapen, det er jo Guds åpenbarelsen i denne ånden. Han sier, dersom dere forlater noen deres synder, så er de for han forlatt, og dersom dere fastholder noen, dem for noen, så er de fastholdt. Det viser at Gud har gitt sin menighet et ur i motumim, i saker og ting som ikke direkte er behandlet i skriften. Ikke sant? Det tror jeg, så kan du tro hva du tror. Så leser vi i 4. Mosebok 27, og vers 19-23. Da kommer vi til innsettelsen av Aaron. 4. Mosebok 27, vers 19-23. Jeg har bare tatt ut fra bibelprogrammet på computeren. Herren sa til Moses, ta Josva, Nuns sønn. Han er en mann som det er ånd i. Legg din hånd på ham, og still ham fremfor Eliaser, presten, og for hele menigheten, og innsatt ham i hans tjeneste for deres øyne. Og legg noe av din verdighet på ham, så hele Israels menighet må lyde ham. Og han skal stå fremfor Eliaser, presten, og Eliaser skal for Herrens åsyn søke Urims dom for ham. Altså en Urims avgjørelse. Liksom. Efter hans ord skal de gå ut, og efter hans ord skal de gå inn. Han selv, med alle Israels barn og hele menigheten.
Så gjorde Moses som Herren hadde befalt ham. Han tok Josva, stilte ham fremfor Elias og presten og for hele menigheten, og han la sine hender på ham og innsatte ham i hans tjeneste, således som Herren hadde talt ved Moses. Det står at Gud sa, ta Josva, Nuns sønn, og innsett ham. Ikke sant? Han skulle være leder etter Moses. Han skulle overta lederskapet etter Moses. Og se han før Gud sa til meg, ta Josva. Han sa ikke, nå skal vi ha en avstemming i menigheten, den som får flest stemmer skal innsettes. Han, Gud sa, jeg avgjør det, det er meg som er den eneste konge, menighetens eneste hersker og herre. Ta ut for meg han, og innsett han. Og hvis folk da er i tvil, Moses er ikke din når du har hostet opp av din eget ønske, du er jo i familie, men der har jeg jo vært kamerater i alle år, der har jeg jo gått ut og inn av de samme møtene, der var jo på fjellet sammen og kom opp og ned. Altså, forstår du, hvis noen skulle tenke sånn, så sier han, så stiller han frem for Eliaser, som har Urim og Tumim, og ber han frem for folkets åsyn bevise med at i den steinen og i det systemet av kryssreferanser som disse stedene gav, sånn som de senere tok Akan ut, vet du, og mange andre som du leser om, så vil hele menigheten skjønne at det du sier i det menighetsmøte Moses, ta ut Josva, det stemmer med min utvelgelse. Ikke sant? Og sånn er det også i Guds menighet, at har Gud uttatt noen til tjeneste, så må det bevises gjennom en guddommelig åpenbaring. Det må bevises, ikke sant, med en guddommelig åpenbaring. Det er ikke bare på foreningsmessig og organisasjonsmessig basis. Det må være en guddommelig sanksjon som folket skjønner at dette mennesket er uttatt av Gud. Ja. I 5. Mosebok 33, vers 8-10, så står det om Levi, sa han. Du vet da Jakob velsigner sine 12 sønner der, eller Moses velsigner de 12 stammene da, for å si det sånn, som Jakob tidligere hadde velsignet, så står det om Levi, sa han, dine tummim og urim hører din fromme mann til. Hører din fromme mann til. Hvem var din fromme mann? Det var ypperste presten. Det var Aaron. Det hører din fromme mann til. Han som du fristet ved Massa, som du trettet med ved Meribas vann, han som sa om sin far og sin mor, jeg ser dem ikke, og som ikke kjennes ved sine brødre, og ikke visste av sine barn, for det tok vare på ditt ord og aktet vel på din pakt. Han skal lære Jakob dine bud og Israel din lov, han skal legge røkelse for ditt ansikt og hele opp på ditt alter. Velsign Herre hans kraft, og la hans hennes gjerning tekkes deg. Knus lendene på hans motstandere og dem som hater ham, så de ikke reiser seg mer. Han sier denne mannen, som de tretta med der ved Meriba, den som de tretta med, og sa, kan Gud gi oss vann og drikke, og har Gud ført oss her ut i ørkenen for å dø, og så videre, før oss tilbake, vi vil ikke ha sånne ledere som har ført folket inn i den visse, hva skal vi si, død av mangel på væske. Så er det at de trette, så sa Gud til Moses og Aaron, still dere her, ta staven, slå på klippen, så skal jeg vise at jeg har utvalgt dere. Ikke sant? Han sa, det er min fromme mann, han har gitt Urim og Tumim. Når han sier gå, så skal det gå. Når han sier stopp, skal han sier gå inn, skal det gå inn. Når han sier gå ut, skal det gå ut. Han er den mann som er utpekt til å være leder gjennom Urim og Tumim. Eller, vi har ikke heller i vår menighet, i Nardus, noe Urim og Tumim som er knyttet til et flertalsvalg i et menighetsmøte. Gud har aldri knyttet sitt Urim og Tumim til et flertalsvalg i en slags organisasjonsmodell, som styrer sine menigheter som om det skulle være kommunistpartiet, med samme organisasjonsmessige prinsipper om demokrati. Gud har aldri hatt noe sånn menighet. Gud har hatt en menighet som styres av mennesker som han har gitt fullmakt til å innsette, og som han beviser at den innsettelsen var riktig. Og der hører Urim og Tumim til, og så sier han at noe av det som kjennetegner en sånn en, det er at han ikke gir sin familie noen fordeler. Han kjenner ikke sin far og mor. Jeg ser dem ikke. Sier om sin far og mor, jeg ser dem ikke. Jeg kjennes ikke ved mine brødre. Han sier at der skal ta et sverd og binde rundt lennene og gå rundt og slakte ned enhver sin bror, enhver sin frende. Han sier, jeg kjenner ikke mine barn. Og du vet, da Aaron
da Aaron var der og tjente Herren, vet du, og hans to sønner, Adab og Nabihu, bar inn fremmedild, så sier Herren til Aaron at disse to, de har jeg nå slått ned. Jeg har drept dem, Aaron. Jeg har drept dem midt inne i helligdommen har jeg drept dem. Nå skal du ta og bære dem ut, og du skal ikke gråte en tår over dem. Og Aaron bar sine sønner ut og begravte dem uten å felle en tåre. Han aksepterte Guds dom, og lot Guds dom gå langt utover sine egne følelser. Det er sånne som er bærer av Urim og Tumim. Det er sånne mennesker som kan ha en åndelig avgjørelse i Guds menighet, ikke de som lar seg diktere av følelser og stemninger og alt mulig sånn overfor andre mennesker. Selvsagt hadde Aaron følelser, selvsagt skal mennesker ha følelser, men i guddommelig avgjørelse og åndelig avgjørelse, så kan det ikke være dirigert av slektsforhold, av nære og fjerne ting, og det, da er det helt andre ting som det dreier seg om. I 1. Samuels bok 28, vers 6-7, der er det at Saul, han er kommet i en skikkelig knipe, vet du, i sin stilling som frafallen konge, for den har trosset Guds bud gjennom profeten Samuel, og tatt med seg av det bannlyste, vet du, og alt dette her ifra striden. Så står det, og Saul spurte Herren, men Herren svarte ham ikke, hverken ved drømmer, eller ved urim, eller ved profeter. Gud kom ikke med noe svar. Det var ingen profet som hadde et så, sier Herren. Det var ingen prest som hadde et urim, altså at han kom et svar til Saul. Og da er det, da sa Saul til sine tjenere, hør her, finn meg en kvinne som kan mane frem døde, så vil jeg gå til henne og spør henne. Hans tjenere svarte, i Endor er det en kvinne som kan mane. Det er en lang historie, som jeg har vært inne på før, som jeg har skrevet artikler om. Noe om det. Det er en veldig talende. Når det ikke er noe urim, når det ikke er noe svar fra Herren, overnaturlig, mirakuløs svar, når det ikke er en profetrøst som kan komme et så, sier Herren, når det ikke er et ord fra Bibelen som kan fortelle deg hva du skal gjøre, hva skal da Saul gjøre? Ja, da står det, da søkte han opp, da søkte han til de døde. Der er spåkjæring som kan mane frem de døde. Det er jo det de gjør omkring i kirken i dag. De maner frem sine døde kirkefedre. Hva sa Luther til det? Hva sa Pontoppidan? Hva sa ditt og hva sa datt? Ikke sant? Hva sa Tertullian og hva sa Eusebius og hva de heter alle sammen? Ja, de maner frem de døde. Ikke sant? En søster sa til meg, bare vi holder oss til det Barat sa, så er vi på sikker åndelig grunn. Det er jeg alldeles ikke. Barat var en treenighetslærer til sin død. Selv om han nok dypt i hjertet visste at det er ikke noen treenighet. Det taler han om i en tale som jeg har hjemme. Nok om det. Jeg tror enda vi har mennesker i dag i Norges land som det Åge Samuelsen mente betyr mer for dem enn det Bibelen mente. Dessverre, så er det bare å si det, at sånn er det. Sånn er fakta for sånne mennesker har jeg møtt. Men det var det Saul jo, han søkte til de døde. Og det er det som er så tragisk at hvis ikke menigheten har urim og tumim, hvis ikke menigheten har et urim, så søker den til andre opplysningskilder. Da går man ikke lenger til Bibelen og til Gud og Guds åndsoppenbarelse for et svar. Da går man til andre opplysningskilder. Og det er jo det de fleste menigheter dessverre gjør. Og det er det i hvert fall vi må passe på at vi ikke gjør. Jeg skal si amen. Men jeg må bare gjøre ferdig det med urim og tumim. Esras kapittel 2, vers 62-63, så står det om de som har ventet tilbake, det var jo hundrevis og det var jo tusenvis, som ventet tilbake fra Babylon, tilbake til Israel, og til Jerusalem, og skulle bygge opp igjen gudstjenesten etter å ha vært borte fra den i 70 år. Så står det disse lette etter sine etterlister, men de fantes ingensteds oppskrevet. De ble da utelukket fra prestedømmet som uverdige dertil. Og stattholderen, Zerubbabelen, så sa til dem at de ikke skulle ete av det høyhellige før det fremsto en prest med urim og tumim. Ser du det så? De kunne ikke vise det, for de måtte være i slekt med presten. Kun de som var direkte familie nedstammet fra Aaron kunne være i presteskapet. Forstår du?
Derfor, når de ikke kunne finne ettertavler, det var gått tapt for dem, de hadde mistet sine noteringer, og alt det, så kunne de ikke få lov. Usikkerheten med om hvitt de var riktige prester gjorde at de ble utelukket, og de sa, derfor står der på utsiden og bare venter til det fremstår en med sånn en åpenbarelse som kalles urim. Og fremstår det en med det, så skal vi se på saken på nytt, forstår du. Vi har en fullkommen ypperstepresten. Som heter Jesus, han har urim og tummim. Han har urim og tummim, og han meddeler sitt folks svar på alle spørsmål. Ja, det er ganske alvorlig. For hvis denne Jesus, som er vår ypperstepresten med urim og tummim, hadde sluppet løs i kirken i dag, så hadde han avsatt, jeg tror nesten alle sammen, for de kunne ikke vise noe slektskap med ypperstepresten, som er Jesus. De viser slektskap med sine kirkefedre, og har deres tanker og ideer og dogmer. Men de kan ikke vise slektskap med han som er veien, sannheten og livet. De kan ikke prøve å vise et visst slektskap med andre personer i guddommen, men det er ikke nok. Skal du være verdig til å være prest, så må du vise slektskap med den ene. Ja da. I Hebreerbrevet 4, vers 14-16, ettersom vi da har en stor ypperstepresten som har gått gjennom himmelen, Jesus, Guds sønn, så la oss holde fast ved bekjennelsen. For vi har ikke en ypperstepresten som ikke kan ha medlidenhet med vår skrøpelighet, men en sådan som er prøvd i alt i likhet med oss, dog uten synd. La oss derfor trede frem med fremodighet for nådens trone, for at vi kan få miskunn og finne nåde til hjelp i rette tid. Det er også en side ved ypperstepresten som jeg ønsker bare å avslutte med her. Det er at i han som har urim og tummim, kan vi finne nåde til hjelp i rette tid. Ja. Det betyr, der er en ressurs til hjelp i urim, som ikke direkte kan alltid henvise til i Bibelen, men som ligger på et Guds åpenbarelsesplan, som beviser seg selv at det er Jesus som kommer svaret. Det er ikke alltid man kan direkte svare, det skjønner du sikkert. Det er ikke alltid man direkte, bare slå opp her, står det sånn og sånn. De som gjør det, de går gjerne, de møter seg selv i døra før og senere. Men har man et urim, ikke sant? Som kommer fra vår store ypperste prest, som innehar urim og tummim, så vil det holde menigheten ved åndsåpenbarelse oppegående. Men vi skal komme inn på flere sider neste gang. Vi må fullføre det med prestetjenesten, kanskje en gang til.